Hei, det er fortsatt personlig økonomi, og nå er det lån og sparing. I den første videoen her så skal jeg forklare noen ord. Det er rente, rentes rente, rentefot, PA og saldo. Og alle disse ordene her, det er ting du må vite hva betyr for å kunne gjøre noe med lån og sparing. Av disse ordene så er rente det første. Rente det er kort forklart en liten del av en pengesum som blir lagt til den pengesummen. Altså den pengesummen vokser liten grann. Som betaling for å få låne den summen. Det med rente er at det funker begge veier. Så hvis du låner penger med banken, så må du betale rente til banken. Men hvis du setter inn penger på en bankkonto, så er det på en måte banken som låner av deg. Og da er det banken som betaler rente til deg. Så det kan gå begge veier, det med rente. Når det gjelder rentes rente, så er det sånn at når det har blitt lagt til rente på en sum, så skal det etter en stund beregnes rente på nytt. Det er oftest et år imellom. Og da må det regnes rente både av den opprinnelige pengesummen, men også av de første rentene. Så da blir det rente av de første rentene. Og sånn baller det på seg år etter år. Så den summen, eller det antall kroner som renten utgjør, den vil vekse og vekse og vekse. Jeg skal vise veldig kjapt med en liten enkel figur her. Denne store blå, det er saldoen, det er den pengesummen som er utgangspunktet, som du for eksempel da setter inn på en konto i banken. Og da blir det etter en stund, den vekser en liten grann med noen rente som legger seg utenpå, legger seg i tillegg til den pengesummen. Sånn, så flott blir det når jeg skal jobbe litt i Paint. Den grønne klumpen her var altså rentene første året. Og så rentene andre året skal regnes på nytt. Det er like mye som første året. Men her er kommet en liten sånn ekstra rente utenpå rentene fra første året. Så det er det som heter rentes rente. At det blir rente av rentene. Så denne her blå lilla her med rentene andre året, det er totalt sett litt grann mer enn rentene første året. Og rentene tredje året vil nå bli enda mer enn det igjen. For da blir det rente utenpå her og utenpå der og utenpå her i tillegg. Så da, dermed så vekser rentene mer og mer for hvert år. Jeg håper det var litt forståelig i alle fall. Det neste ordet som er viktig her, det er rentefot. Det er ingenting med føtter å gjøre, det er ganske enkelt den prosenten som rentene skal utgjøre. Altså for eksempel hvis renten er på 4%, så er rentefoten 4%. Det er bare et fint ord for den prosenten. Det neste er PA. Det er altså latin faktisk og betyr pro anno, eller står for pro anno. Det betyr per år. Som jeg nevnte tidligere, så er det veldig vanlig at rente blir beregnet en gang hvert år. Så hvis du skal ha 4% rente for eksempel, så blir det beregnet 4% etter første året er gått. Så går det enda et år før det blir regnet på nytt, og så videre. Så PA det er pro anno, per år. Det siste ordet her, det er saldo, og det er rett og slett den pengesummen du har på konto til hver tid. Det er nivået på penger du har på kontoen din. Det var noen ordforklaringer. Disse må du kunne så fort som mulig for å kunne jobbe med lån og sparing videre fremover. Og i neste video så skal vi begynne å gjøre det.